Min aller fineste drøm. Illustrert av Cornelia Haas. Tekst av Ulrich Rentz. Oversatt av Werner Skalla, Jan Blomli og Petter Haaland Bergli. Lest av Gina Tandberg. Lulu får ikke sove. Alle andre drømmer allerede. Haien, elefanten, den lille musa, dragen, kenguruen, ridderen, apen, piloten og løveungen. Til og med bamsen kan nesten ikke holde øynene åpne. Du bamse, kan du ta med meg inn i drømmen din? Og med det er Lulu allerede i bamsenes drømmeland. Bamsen fanger fisk i Tagayomi-sjøen. Og Lulu lurer på hvem som bor der oppe i trærne. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på haien! Hva drømmer han om? Haien leker sisten med fiskene. Endelig har han venner. Ingen er redde for de spisse tennene hans. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på elefanten. Hva drømmer han om? Elefanten er lett som en fjær og kan fly. Snart lander han på skyene. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på den lille musa. Hva drømmer hun om? Den lille musa ser seg om på Tivoli. Hun liker best berg- og dalbanen. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på dragen! Hva drømmer han om? Dragen er tørst etter å ha sprutet ild. Helst vil han drikke opp hele sjøen med brus. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på kenguruen. Hva drømmer han om? Kenguruen hopper gjennom godterifabrikken og stapper pungen sin full. Enda flere av de blå dropsene, og enda flere kjærlighet på pinne. Og sjokolade! Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på ridderen! Hva drømmer han om? Ridderen er i kakekrig mot drømmeprinsen sin. Oi! Kremkaken bommer.
Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med, vi skal hilse på apen. Hva drømmer han om? Endelig har snøen kommet til apelandet. Hele apegjengen er ute og gjør apestreker. Når drømmen er over, vil Lulu oppleve enda mer. Bli med! Vi skal hilse på piloten. I hvilken drøm har han landet? Piloten flyr og flyr. Til verdens ende og videre, helt til stjernene. Ingen pilot har klart dette før ham. Når drømmen er over, er alle veldig trøtte og vil ikke oppleve så mye mer. Men løveungen vil de allikevel hilse på. Hva drømmer han om? Løveungen har hjemmelengsel og vil tilbake til den varme, deilige senga si. Det vil de andre også. Og da begynner Lulus aller fineste drøm. Denne billedboken er blitt oversatt til mange språk og er utgitt som tospråklig utgave i alle tenkelige språkkombinasjoner. Du finner mer informasjon på www.cefa-bilingual.com.